er vi da altså inne i Rosendal, på Rosendals VK, som handler om bærekraft og klima og grønn utvikling. Så korona har ikke satt noe stopper for fokus på dette her. Her er det fullt fokus både hos næringsliv, akademia og politikerne våre. Alle viktige mennesker samlet, det er jo da Folkefondsenteret og Bjerknessenteret ved Universitetet i Bergen som står bak dette, og mange temaer dere tar opp, men en av tingene jeg vet at du er opptatt av, det er eksport av norsk grønn teknologi, fordi mye av bærekrafttiltakene i Norge handler jo om skattetiltak med subsidiere elbiler, med subsidiere vindmøller og så videre. Er vi flinke nok til å finne på grønne løsninger selv? Altså, vi er jo for så vidt flinke nok til å finne på grønne løsninger selv, men det vi kanskje ikke er så gode til er å gå fra pilot til kommersialiseringsfase og så oppskalere det for eksport i stor skala utenlands. Og det har vi snakket en del om nå i første delen her på denne konferansen. Så her har jeg vel egentlig konkludert med at en trenger ikke bare mål for utslippskutt, men også mål for grønn forretningsutvikling og grønne eksportmål, for eksempel på samme linje som Danmark har satt seg. Det trenger Norge også å sette seg. Så det holder ikke å importere Teslaer. Hva er det vi kan eksportere fra Norge? Hva er det norske Teslaen som verden bør få? Nei, altså det er jo mange ulike løsninger selvsagt, og maritim sektor stikker seg ut som et viktig punkt, både med fergene, med hurtigbåter, med fritidsbåtmarkedet, noe som kommer seg kule nå i sommeren. Men så er det jo selvfølgelig dette her med at Norge snakker en jo ofte om som et grønt batteri, men vi er også en grønn fabrikk av produksjon av varer og tjenester. Og når vi sitter her i hjertet av Hardanger, så må vi jo også påpeke at det er lange industritradisjoner. Og det er klart at når vi produserer ting på vår grønne vannkraft, så har vi også produkter og tjenester med lave karbonfotavtrykk som vi bør ta en posisjon på og selge internasjonalt. Så når EU innfører sin CO2-toll, så må vi stå klar og sikre at våre varer står i fremste rekke, og at vi faktisk både kommuniserer dette her, men også sikrer at varene er så rene som mulig. Hva er det viktigste? Du snakker om kommersialisering og oppskalering av disse grønne løsningene. Hva er den viktigste jobben som må gjøres? Nei, altså jeg tror det handler, hvis jeg skal si fra mitt ståsted, så tror jeg det handler om at institusjonene må snakke sammen. Altså her må det gjerne være en grønn tråd som går igjennom hva politikere og toppolitikerne ønsker, hvordan en snakker med de ulike regionene, men også hvordan en får de ulike verktøyene vi i Norge besitter. Altså sånne ting som eksportkredit, Innovasjon Norge, hvordan ringer vi det sammen for felles målsetninger for eksport og næringsutvikling. Så det er et stort apparat som må iverksettes. Helene, jeg må også spørre deg om gårsdagens store nyhet. Ny leder i Equinor, og samtidig signaler både fra den nye sjefen og styret om at det skal satses enda mer på fornybar og bærekraft. De sier at de må sette opp farten og innrømme at andre oljeselskaper ligger foran. Hva tenker du om signalene som kommer? Jeg tenker det er positive signal. Det blir spennende å se hva som konkret kommer ut av det. Men en ser jo selvfølgelig på sånne selskap som BP, noe som virkelig virker ut som en mener alvor med å legge om. Så det får vi virkelig håpe at når vi får dette lederskiftet inne og enda et par knepp til i retorikken, at det faktisk betyr at Equinor i enda større grad da blir et energiselskap mer enn et fossilt selskap.